sommeren så tar jeg jo gjerne med meg et skrin med litt oljefarver. Og er jo oppe i Valdres for eksempel, som jeg gjerne er om sommeren. Min far vokste jo opp nede i Øverdal i sin tid, og dette trekker meg dit opp. Opp i Vang i Valdres, så maler jeg gjerne litt av det jeg ser. Men det er jo ikke det spor fremragende, det er helt amatørbetonet. Jeg maler jo akkurat sånn som jeg ser det, nemlig om med slike farver som jeg tror at naturen har. Det er ikke det minste moderne. En kunstner. Det er jo medfødt doven. En slags forfinet lasaron som gjør det til en profesjon å omgå ledigjengeloven. Som ikke spinner, ikke vever, men ja, simpelthen går der og lever, hva man alldeles ikke bør. Som ikke samler korn i lade. Ja, men tenk på det. Og samfunnsmessig sett gjør skade for så vidt som han intet gjør. En tung belastning, rett og slett, på landets nasjonalbudsjett. Nei, la det sies uerbødig. All kunst er luksus. Overflødig. Her. For Marit Ellingbø, hun bodde der, og bodde mye i dette huset her. Hun hadde jo samtidig Grendaheim Hotel. I alle fall var jeg mange ganger inne her til det vanlige, nemlig å drikke kaffe og hygge seg med litt hjemmebakt kake. Ja. Og det var til og med under okkupasjonstiden. Det var primitivt. Jeg fikk opp litt farve ned fra Fagernes, og så hadde vi noen store papplater som jeg forsøkte å dekorere på. Jeg hadde aldri malt noe med oljefarver før, ja. Så disse bildene jeg lavet er jo amatør i høy grad. Men når jeg ser dem igjen, så tenker jeg meg selv synd vel. Du hadde da visst litt talent for det også. Det er i alle fall vakker og typisk, morsom bebyggelse. Skifferen ligger som oro, og det er liksom det er tatt rett ut av fjellet her oppe. Så den har farve av det. Det har vært en vakker bebyggelse, den gamle. Og herfra ser man jo rett ned til hele større deler av Vangsmjøsa. Der nede ligger da kirken, helt nede ved vannet. Malerisk sett herfra, synes jeg. Og vi listet oss jo veldig ofte innpå bak og så på motivene. Og jeg husker en gang jeg kom bort til kyrkja, da var han akkurat ferdig med et bilde, og da tok han det ut fra staffeliet og så sa han, ja, ja, 2000 kroner takk, er ikke det man pleier å si da, sånn. Ja, her er vi ved kjente kjære graver. Det er din mor dette jo, Gina, Gina Ødegård. Ja, hun var så søt og hyggelig mot meg de månedene jeg var sammen med henne. Og dette er Marit, ja. Marit og Helge Ellingbø. Det er sånn som de tok imot oss. Og vet du, det var lyktemannen det. Det var frimann Klasen som i sin tid sa at du skal være med meg opp der for det strålende vertskap. De var jo i 30 og 40 årene. Og da jeg kom her opp i 44, så var det jo, det var jo storartet. Og da gikk jeg jo rundt med ryggsekk på, og hadde et lite staffeli med meg, og syntes at hele naturen måtte jo inspirere selve naturen. Mjøsa som skiftet farge, og disse praktfulle formasjonene. Selve Guristova, den lå med en vidunderlig utsikt, altså. Jeg spurte,
Kunne det være tale om at dere kunne tenke dere å selge den lille stua der med bare litt grann omkring, litt grann, ikke et halvt mål eller noe, så kunne man lavet en, noe som passet inn der som en slags terrasse ut mot fjorden. Det var en praktfull utsikt der oppe. Det var så synd at ikke du fikk det. Var det det? Tenk på det, du, da hadde du vært der hele året. Kan du huske det? Jeg husker godt det. Ja, jeg ville gjerne hatt det, for du vet, herregud, det gikk jo veien like i nærheten, så du kunne... Ja, gikk jeg gøte opp der? Ja. Her er vi fremme, gutter. Nå er vi her. Det er epler på avfallen. Ja. Hår er dommen, og streng er tonen. Men skal ikke vi her oppe i Vang, som er samlet den dagen, skal ikke vi spørre, forsøk å tenke dem hvis de kan, hva følgen ble så femtasjonen, var lykkelig kvitt hele sin kunstnersang? Men de sier at prestefruen hun hadde vist danset litt eller noe slikt. Ja, de sa det den gangen, ja, det kan godt være ikke riktig. Det var meget lettliv av dame, dette var på 1700-tallet. Ja, ja. Det er litt spennende med et sånt hus. Ellers så er huset slik som det var, det kledde opp at en del da, men ellers... Ja, det måtte vel til. Men det morsomme er at du har beholdt dette med sprinkling og der. Og den døren, for den ligger jo til i huset slik den gjorde den gangen. Ja, jeg synes det var litt moro å kunne ha det akkurat slik det var. Ja, det er jo rimelig det. Og at dere har pietetsfølelse for denne gamle, morsomme bebyggelsen her oppe i Vang. Ja. Ja, der er du hjemme ditt. Ja. Før du bygget på det. Et fint bilde. Men du valgte jo det så mye unger som du har fått. Ja. Er du ikke fire gutter da? Tre gutter og en jente. Tre gutter og en jente, ja. Ja, ja. I alle fall så synes jeg det var moro den gang. Det er jo nesten 50 år siden jeg gjorde det der, så det... Ja. Slik var det den gangen. Det var Gjertrud og Maren, ja. De var vertskapet, de var to søte gamle damer som satt der, ser du. Ja. Den gang tror jeg en av de nevnte at det hender at det spøker litt opp i andre etasje. Ja da. Det var visst en prestefrue som hadde danset litt, og det skulle hun ikke ha gjort, sa de. Jeg tror hun ikke noe videre på det, men... Det kan vel ha vært noen mus eller råtter som moret seg på loftet. Ja, kan tenkes i alle fall. Ja, da. Ola fikk jenta, han kunne ikke vente. Ola fikk jenta på Valdris vis. Plom i Valdris, der Ola den likaste guten, men vil ikke miste han for noen pris. Ola på Ola, og ennå en Ola, Ola med heiten på Valdris vis. Ja, i Valdris er Ola den likaste guten, men vil ikke miste han for noen pris. For i høyere grad enn fornuftige mennesker aner, er jo kunstnerne folkets nødvendige sanseorganer. Hvis kunsten blir tatt fra et folk, det blir som araneres øyne og hud og nese og gane. For kunsten er mer enn et fag, og den er mer enn kalle for noen utvalgte få. Kunsten bor i oss alle. Kunsten er formende kraft. Men du skjønner, det er to brud her. Det var i regnvær. Det regnet, og så er det hele den der med mjøsa innunder. Mot Vendis? Ja, jeg sto i to timer, og det var dyvått, og da var det det der. Ja. Men jeg liker farvene der. Ja. Den gårdsplassen hjemme på Slemdal på mitt sted. Ja. Der har du
tunne, ja. Som det var for 50 år siden. Altså. Jeg tror det kom mye fra hans skulder. Jeg tror ikke jeg tenkte så voldsomt på maleriene. Jeg tror jeg tenkte at jeg gjerne ville treffe Per Aabelie. Men jeg ble jo gledelig og overrasket for alle maleriene og syntes det var kjempefint. Som jeg gjorde i den siste krigsvinteren, var på slutten av 44. Når jeg så igjen bildene, så levet jeg liksom plutselig igjen. En liten stund i den tiden da jeg bodde. Jeg må si, jeg likte farvene. Og jeg likte også motivene jeg hadde funnet. Jeg syntes plasseringen av det var ganske bra. Men å male, jo, jeg er fryktelig glad i motiver. Jeg kan godt tenke meg både i akvarell og pastell, portretter kanskje. Det, hvis jeg kunne våve meg på det. Driv kunstneren ut. All lek vil du dermed fordrive. Og mister vi evnen til å leke, da mister vi livet. Mer nyttig enn alle de dødsens nødvendige nytter, er jo formen som føler. Bildet som ser. Og tonen når den lytter.